Velkommen til På Atelier med Nilsi og Hansi. Mitt navn er Hansi, og det er Nilsi. Det stemmer. Det er jeg som er Nilsi. Havais. Altså, Nilsi, Hansi. Sammen er det vi som skal være årets Barnas Bykunstnere på Sandnes. Og da har vi lyst til å lage kunst med dere. Har du lyst til å fortelle oss om ideen, Nilsi? Det vil jeg veldig gjerne, Hansi. Vanligvis er dere kanskje vant med at dere får masse oppgaver av de voksne. Dere får oppgaver om å rydde rommet, om leksene, om alt mulig egentlig. Det er de voksne som pleier å gi oppgavene. Meg og Hansi tenkte at vi skulle snu litt om på den greiene. Vi tenkte, nå er det på tide at det er dere, barna, som får lov til å gi oss oppgaver. Så det vi tenker er at dere skal være med oss og lage kunst. Dere skal bestemme hvilken kunst vi skal lage. Meg og Hansi, vi sitter her. Vi jobber i våres rom. Jeg jobber her. Hansi jobber der. Og vi skal lage den kunsten som dere bestemmer. Så, hvordan er det vi har lyst til å lage kunst sammen med deg? Jo, det er veldig enkelt. Alt det du trenger å gjøre er å sende oss inn en idé av et kunstverk som du har lyst til å se, eller et kunstverk du vil skal bli laget. Og så skal meg og Nilsi lage det kunstverket for dere. Og da skal vi vise oss hvordan vi lager det, og ta dere gjennom hele prosessen, altså måten vi jobber på, fra begynnelse til slutt. Og da trenger vi at du kommer med noen gode ideer på hva det kunstverket skal være. Ja, så hva er en god idé på hva et kunstverk skal være da? Hva tenker du, Nilsi? Et kunstverk kan jo være egentlig så veldig mye. Og jeg tenker at det er litt av det kjekke med kunsten. Kunsten kan være hva som helst, egentlig. Noen ganger kan det være maleri. Det som man kanskje oftest tenker på som kunst. Men det kan jo også være skulptur og tegning. Det kan være kanskje lite byggverk. Eller det kan være en bevegelse med kroppen. Eller video, eller til og med bare lyd. Det som er det viktigste ofte med kunstverket, det er liksom hva ideen er. Og det er der vi trenger dere. Dere skal sende ideene deres til oss, så skal vi lage kunst ut av det. Vi kommer til å ta gjennom hele prosessen, kommer til å vise hva vi gjør for å løse de oppgavene som dere gir oss. Følg med på denne YouTube-kanalen her, så skal vi ta dere med gjennom hele reisen. Fra vi får ideen fra dere, til vi lager ideen. Vi skal vise hvordan vi lager den, og vi skal snakke om hva vi tenker om når vi skal lage denne kunsten. Så vi vil gjerne se hva ideer som dere kommer med. Så send de inn til oss, meg og Nilsi. Og så skal vi vise dere hvordan vi jobber med de ideene i neste episode. Ja, Nilsi. Hvordan kan de gi ideene til oss? Du tar, følger den linken som står rett under videoen her, og så trykker du på den. Den tar deg til et skjema, der kan du skrive inn ideen deres. Og den kommer til oss, rett inn her, så skal vi ta det videre og lage kunst av det. Så husk, link under her, klikk, skriv inn, så får vi den. Hvis du vil sende en idé inn til oss, bare trykk på linken her på bildet, så får vi den ideen, og så skal vi velge ut en, eller to, eller mange ideer i neste episode som vi skal jobbe med.
Og så blir det også mange episoder vi skal lage, så følg med på Atelier Nilsi og Hansi. Vi gleder oss til å komme i gang.